I oppgave 6.3d så skal vi finne det 28. leddet i den aritmetiske følgen her. Begynner med en femtedel, så 9 tjuendedeler, og så er det 14 tjuendedeler, og så videre. Og legg merke til, vi får en veldig, veldig viktig informasjon, nemlig at følgen den er aritmetisk. Og da vet vi at den vokser med en fast konstant d for hvert steg. Så hvis vi ser på differansen, så skal den være konstant. Så vi ser her da, så oppgave d. Først så finner vi differansen. Så da kan vi ta, her ser du at det står 1 i femte, men jeg vil heller ta differansen mellom de to der, for da har jeg felles nevner. Så differansen er for eksempel 14 tjuendedeler minus 9 tjuendedeler, og det er 5 tjuendedeler, men det er det samme som 1 fjerdedel. Deler på 5 opp og nede her, så blir det 1 fjerdedel. Så differansen d er 1 fjerdedel. Yes, da har jeg funnet den viktigste størrelsen ved en aritmetisk følge, nemlig differansen. Vi har også startstallet, det er 1 del på 5 her, så følgen er nå nøyaktig bestemt. Vi har a, som er 1 femtedel, og så har vi differansen d, som er 1 fjerdedel. Hvis vi nå skal finne a28 her da, så vet vi det at vi skal starte med A1 pluss, og så skal vi summere D N minus 1 ganger. Sant? For vi starter jo med A, og så summerer vi N minus 1 ganger. Så N minus 1, det er 28 minus 1 da, i det tilfellet her, ganger med D. Da får vi at vi har A1, som er 1 femtedel, pluss 28 minus 1, det er 27 ganger 1 fjerdedel. Alright. Ok, så for å regne ut denne her, så har vi da 1 femtedel, men for å få på felles faktor nå da, så er det jo greit å finne fellesnevneren, som er 20. Så jeg ganger denne her med 4 opp og nede, så får vi 4 tjuendedel, pluss 27 ganger 1, det er jo bare 27, men for å få 20 som fellesnevner, så må vi gange med 5 oppe og nede, sånn. Ok, så hva er 27 ganger 5? 20 ganger 5 er 20 ganger 5 er 100. 7 ganger 5 er 35, så det blir 135. Så da får jeg 4 pluss 135 deler på 20. Det gir meg 139 delt på 20. Så dette her er da det ledd nummer A28. Så her brukte jeg det faktum at jeg kjenner A i n-te leddet til en aritmetisk følge. Og som vi, som vi vet, det er helt vesentlig for å kunne jobbe med en følge. Da kjenner vi et eksplisitt uttrykk for det n-te leddet i følgen. Oppgave E, så spør vi et litt annet spørsmål. Her spør vi da, hvor mange ledd har denne følgen her? Vi ser at dette her er en endelig følge, og den er aritmetisk da. Så det er da en viktig informasjon som vi får, så da vet vi hvilken følge dette her er. Og som vanlig så må vi ha differansen. Her kan vi da velge 99 minus 87, så det er lik 99 minus 87. Og det er 12. All
right. Og så vi starter her, så igjen så har vi de to størrelsene som vi har nødt til å kunne og kjenne til for å bestemme aritmetisk følge fullstendig. Nemlig differansen 12, altså hvor mye den øker. Den øker med 12 hver gang. Og hva slags startsverdi følge har. Og da vet vi at det siste leddet, men vi kjenner den ikke, så vi kan bare skrive opp a i nt, er da lik a1 pluss, og da vet vi at det skal være n minus 1 gange d. Så vi summerer d n minus 1 ganger. Vel, legg merke til at sluttleddet her er 231, så vi kan sette a i nt lik 231. Og den skal være lik a1, som er 87, pluss n minus 1, det er jo den vi ikke kjenner, og det er 12. Sånn. Så det var jo da den ukjente her da, det er da n, ikke sant? Så a i nt, vet vi det siste leddet her, det er 231. Sett 87 over, så får vi 231 minus 87, og det er 144. Så vi setter den over der, da får vi 144 er lik n minus 1 gange 12. Men husk at n minus 1 gange 12, det er det samme som n minus 12. Sorry, det er 12n minus 12. Sett 12 over, så får vi 56. Så får 156 er lik 12n. Deler på 12 nå, så får vi altså at n er lik 156 deler på 12, som er lik 13. Så hvor mange ledd har den aritmetiske følga? 13 ledd. Vi har summert 12 ganger pluss startsleddet, så det blir 13 til sammen.